De gutta her, de har holdt sammen siden de gikk i første klasse, spilt innebandy sammen. Ja, veldig få som har sluttet, en eller to i løpet av de årene, som har gått over til fotballen, som er største konkurrenten vår. Men ellers så holder disse gutta sammen i tykt og tynt og er gode kamerater, og det har vi lyst til å bevare. Klubben er veldig sosialt, og jeg kommer alltid til å bytte klubb. Jeg synes den klubben er veldig bra, og vi vant serien i fjor, så vi skal prøve å gjøre det igjen da. Og det jobber vi hardt for her i laget. Det betyr veldig mye for oss å få denne prisen, det gjør det. Vi trenger absolutt litt midler inn i kassa, og pluss at vi føler at vi er ganske gode til å bevare gutta sammen da, så når de skal inn i ungdommen, så mener vi det er ganske viktig at idretten tar dem før noen tar dem. Så å beholde de inn i idretten lengst mulig er et mål som vi har da. Det går lagkassa, og det er veldig bra, så kan vi dra på masse turer og finne på masse sosialt med laget, og det er veldig bra for laget. Vi har et par keepere som lukter svette, som gjerne kunne trenge nye keeperdrakter. Vi har mål om å komme på cup i både Sverige og Tsjekkia faktisk, og det koster mye penger, så pengene kommer veldig godt med.